damer og herrer, direkte fra stua til Asbjørn Brekke på Abildsø i Oslo. Dette er Asbjørn Brekkeshow. Og her er han, Asbjørn Brekke. Hallo! Endelig er helgen over, og det er mandag! Jeg har vært litt opprørt de siste dagene, for i forrige uke så opplevde jeg noe litt grann guffent. Jeg bor rett ved en ungdomsskole, og etter skoletid på onsdag så jeg at det var noen ungdommer som drev og lusket ut ved porten der og styret. Og da jeg skulle ut og hente avisen litt senere på ettermiddagen, så oppdaget jeg at det var avføring i postkassa. Og jeg er ikke typen som blir lett provosert, men akkurat det der, det synes jeg ikke går an, altså. Altså, her bor vi i verdens rikeste land, og så har vi ikke engang råd til å sette opp noen skikkelig toaletter langs skoleveiene til barna våre. Det er så uverdig for en stakkars 14-åring å måtte gjøre fra seg postkassa til en vilt fremmed mann. Stakkars barn, så jeg ble så opprørt at jeg skrev et leseinnlegg, så får vi håpe at politikerne lytter. Men greit, man trenger ikke måtte gå på do for at det skal krible i magen, for nå begynner det! Greit. I kveld så blir det mestermøte her i stua, for jeg får blant annet besøk av TV-gourmet-restaurantsmesterkokk Eivind Strøm. Men, ja... Men aller først, ta godt imot en av våre fremste langrennsskidrettsutløpere. Her er regjerende verdenspetter på ski, mester Northug junior! Gratulerer! Gratulerer! Bravo! Bravo! Får så innmari sommerfugler i magen når jeg ser deg. Jeg får bare slutt til å synge «Seierne vår!» greit. Velkommen hit. Takk for det. Petter Northug, junior. Det er junior? Det er junior, ja. Hvor gammel er du? Jeg er 26. 26, og fortsatt junior? Jeg er fortsatt junior. Ja, du er junior. Det er ikke rart du tar en del gull da. Skål! La oss ta en skvett doping. Ja, skål. Du kan drikke, ja. Ja. Er det sånn i langrenn? Hjelper det noe å dope seg litt med rødvin når man går langrenn? Nei, jeg kjenner ikke noe effekt av rødvin, altså. Nei, gjør det ikke. Kanskje, i slalom kan det kanskje hjelpe litt, ja. Det er veldig sånn svingete. Ja, det kan hjelpe. Men du har jo vunnet alt ifra Tour de Ski til Vasaloppet. Jeg har ikke vunnet Tour de Ski. Du har ikke vunnet Tour de Ski? Nei. Men alt ifra Tour de Ski til Vasaloppet? Ikke Vasaloppet, eller. Jeg har aldri gått Vasaloppet. Nei. Men du har vunnet alt ifra Tour de Ski til Vasaloppet, bortsett fra akkurat Tour de Ski og Vasaloppet. Ja, det går an å si det på en sånn måte. Ja. Men VM har du vunnet. VM har du vunnet, og det var jo fantastisk. Vi må nesten få ta en titt på det her. Se her fra VM. Han er helt suveren! Han får til det alle ønsket at han skulle få til! Å vinne stafetten under VM på hjemmebane i Oslo! Han passerer! Fantastisk! Fantastisk! Det var jo ganske frekt gjort at du bremsa opp der. Den var litt frekk. Vi må bare få se det en gang til. Kan vi få det pris her? Se når han bremser opp. Så se på deg. Så der er det, og deg. Svenskere synes jo at det der var å gå litt over streken. Når du bare liksom bremser opp der. Det er jeg ikke enig i. Jeg synes ikke at de hadde noen grunn til å krage der. Det var ikke å gå over streken. Men hvis vi ser litt videre. Der må jeg innrømme at jeg synes du går over streken. Ja. Men dette var VM i... Hvor var det? Det var VM i Oslo.
I Oslo. Ja, i Holmenkollen. Ja. Ja, for jeg husker jeg skulle se på den stafetten der, men det gikk jo så innmari fort. Jeg sto ut på banen og gjorde meg litt ekstra flid med det norske flagget i ansiktet der. Når jeg endelig var ferdig og skulle sette meg ned foran TV-en, så var de fremme. Men hvor er VM neste år? Val di Fiemme. Val di Fiemme? Jeg sa ikke Val di Fiemme, jeg sa Val di Fiemme. Jeg har hørt at du kunne være ufin, at du begynner å herme etter vertskapet. Det... Nei, altså, VM neste år da, går i ja. Val di Fiemme, det er en plass i Italia. Ja, ja, så Val di Fiemme i Italia, så Val di Fiemme. Den kunne du holdt deg for god for, Peter. Val di Fiemme. Ok. Ja. Mange mener du kan være ganske ufordragelig når du vinner. Ja. Og når du taper, så kan du også være ganske ufordragelig. Ja. Er det? Man kan si hva man vil, men det er jo en slags god sport sånn. Tap og vinn med samme sinn. Ja. Det er sant. Som forbilde og idrettsstjerne så er du engasjert på masse fronter, og du har blant annet gjort masse for Redd Barna. Det synes jeg fortjener en skikkelig applaus. Du har gjort masse for Redd Barna. Og så har du faktisk nesten gjort, du har gjort enda mer for noe som heter Redd Bull. Hva er det, noen ture oksearter, eller hva er det? Nei, altså, ja, altså Redd Bull, det da en drikke, altså en slags leskedrikk med sukker og koffein, da. Åja. Ja, og det, logoen inneholder da en okse, så ja. Deretter Redd Bull, da. Redd Bull, ja, det er en turet leskedrikk. Ja. Mm. Det må jo være flott å få muligheten til å påvirke barn og unge, sånn at de får i seg nok sukker og koffein. Ja. Ja. Men du, hva sier slekta di til denne suksessen her? De må jo være veldig stolte. Ja, de setter jo pris på at jeg har lyktes med idretten min, og de synes jo det er artig at de får se meg litt i TV-ruta og at jeg presterer. Ja, de er stolte. Vi har en liten overraskelse til deg, for TV Norge har nemlig vært og møtt et søskenbarn av deg, som fikk lov til å sende deg en personlig liten hilsen. Da titt litt på det. Kjære fetter Petter, det er ditt søskenbarn Stig, så ønsker deg lykke til med den kommende skisesongen. Jeg regner med at vi kan se frem til nok en jul, der hvor hele slekta prater om hvor fantastisk flink du er i alt du driver med. Langrenn. Og gli fort på to glassfiberplanker på frosta vann. Det er til stor inspirasjon for alle søskenbarna i slekta. Kjære fetter Petter. Jeg har bare 4 grunnfag og 2 NAV-kurs, men hva er det mot han fetter Petter som er så flink til å stake? Jeg er eldre enn deg, Petter, og jeg spiller i rockeband. Likevel synes alle det er helt naturlig at det er du som fær til Oslo og harve over glamourmodeller. Stor klem til fetter Petter ifra fetter Stig. Forresten så tenkte jeg at jeg skulle gi deg et sånt, dette er et sånt distansekort fra skiforeningen, så her kan du fylle ut, hvis du lurer på hvor langt det har gått, så bare fyller du ut her. Hver gang du går en skitur, så fyller du hvor mange kilometer og sted, og så sender du inn på slutten av året, så kan du enten få bronsje, gul eller sølv. Ok. Det er litt hyggelig. Så får du en sånn brosje. Du får en sånn brosje her. Ja, ok. Det er litt hyggelig å ha visse barnebarna når du blir eldre. Ja, det er fint. Du kan jo begynne her å tenke gjennom hva har du gått i år, og så bare fyller du ut der, dato, sted, og så antall kilometer. Ok. Bare begynne å fylle ut. Nå skal vi ta en liten mellomtid her, men vi er straks tilbake med neste etappe. Du skriver der, begynn med VM, for eksempel. Så skrev du, så gikk du spinn, jeg tror du skrev. Hva var det? 2 kilometer? 1,5. Ja, skriv opp. Alt må med. Ja. Alt må med. Så gikk du Holmenkollen, der var det 5 miler. Hvor mange kilometer var det? Ja, 50. 50, da skriver du opp det. Ja. Åja, hei. Unnskyld. Da skal vi få inn neste gjest her, og det er en kokk som har gjort masse for likestillingen.
Han har i hvert fall vist at det er ikke bare kvinner som kan stå på kjøkkenet og klage. Her er Eivind Elstrøm! Vær så god. Sitt ned. Oi, oi, oi. Greit. Velkommen. Hils på Petter Northug. Han hils på. Ja, han 26 år. Fortsatt junior. Bare en ting. Før du smaker på de kromkakene, at de er det ikke jeg som har bakt, så vær sånn at jeg ikke begynner å kjefte med meg for de der. De er det min mor som har bakt, og hun allerede borte, så det ikke noe grunn til å hisse seg opp. En kokk og en langrennsløper, det har jo i grunnen veldig mye til felles. Klart det. Ja, absolutt. Begge to er jo vant til å gå med lue på jobb, for eksempel. Bruker du lue? Ja, jeg bruker lue stort sett. Bruker lue? Mm. Jeg bruker ikke lue. Du bruker ikke lue? Det heter ikke lue, det heter kokkehatt. Kokkehatt, ja. Ja, ikke lue. Ja, ja, ja. Men det ser dumt ut likevel. Og ikke minst så må det jo begge to passe formen. Petter er jo veldig god på fysisk form, og du er jo... Ser som du er best på ildfast form. Du er jo blitt kjent for å være ganske streng og sinna på folk som prøver å lage mat. Hvorfor blir du så fort sint? Nei, det er... Jeg blir jo egentlig ikke sint, jeg blir bare oppgitt. Ja. Og jeg blir frustrert, og når jeg ser folk klare å lave så utrolig dårlig mat. Ja, da blir du aggressiv. Nei, ja. Jeg tror det blir jeg faktisk av og til, ja. For TV Norge har et klipp her hvor vi ser deg i aksjon, og det er her er det en dame som får gjennomgå. Vi vil ta en titt på det. Øyvind Hellstrøm, jeg har ikke riktig tørt å spørre hvorfor du bruker de der bønnene. Nei, det forstår jeg godt. De er der for å holde deg på plass. Den skal ikke heve som en butterdeig. Og vi er jo ikke ute på å lave en bønneterte. Det var jo klar tale. Det skulle ikke være noe bønneterte der i gården. Men Eivind, du er jo matelsker. Det er så hyggelig av deg, for jeg elsker også mat, så jeg tenkte vi kunne kanskje ta og snakke litt mer om mat. Har du for eksempel smakt sånne der Findus fiskepinner med revne gulrøtter og kokt potet? Ja, hvis jeg tenker meg veldig godt om, så har jeg nok smakt det på et eller annet tidspunkt i løpet av livet. Ja. Men det er ikke helt min verden, da. Nei. Jeg må si at... Du virker ganske kresent til å kalle deg matelsker. Ja. Men hvordan var du som barn? Var du like kresen da? Var det sånn at du bare ville drikke morsmelk av økologiske bryster fra Frankrike? Nei, som barn så var jeg veldig opptatt av melk, men i form av iskrem. Fordi jeg var så heldig å vokse opp i en iskremfabrikk. Oi, sånn! Min onkel drev iskremfabrikk i Moss. Mitt forhold til melk, det var melk med vaniljesmak, eller krokan, eller jordbær, og så videre. Oi. Jeg ble kalt for... Vennene mine kalte meg for vaniljestangen. Det gjør de ikke mer nå. Nå kaller jeg vaniljebollen. Nå er det en stund siden jeg hørte det. Du er jo også vinekspert. Nei, jeg er ikke ekspert. Kjenn på denne her, kjenn om du kan gjette hvor den kom fra. Jeg er ikke vinekspert, men jeg er glad i vin. Ja, da tar vi en skål, og så kjenner du kan smake hvor denne her kom fra. Skål. Petter, drikker du? Ja. Vi kan jo urinprøve i kveld, Petter. Hvor tror du den kommer fra? Hvor skal vi? Det er bare å svelge, du kan få mer. Hvor tror du kommer fra? Hvor skal vi? Hvor skal vi? Ja, det kan være Spania. Spania, nei. Langt unna. Kommer fra Polen ned på byensenteret. Ja.
Brillesenter. Ja, ja. Men du har drevet en av Norges aller beste gourmetrestauranter. Den der Bagatell. I Bygdøy. Ja, har du spist der, Petter? Jeg har aldri spist. Nei, jeg har ikke spist der. Nei, jeg var inne og tittet på menyen, men jeg bare så at det sto rådyrmedaljong, og da snudde jeg i døra med. Rådyrmedaljong? Hmm? Rådyrmedaljong? Ja, jeg hadde ikke råd, jeg. Så... Men du drev altså den restauranten Bagatell, men du slutta i den restauranten på grunn av en krangel. Ja, det lå en konflikt der. Ja, men når du var lei av å krangle med han restauranteieren, ja, så bare ville du gjøre noe helt annet. Og da lagde du dette TV-programmet her. Skal se på. Lena skal gå... Jeg er ikke kokken din. Nei, du jobber her. Hør nå, jeg er ikke kokken din. Nei, du er på kjøkken. Jeg er ikke kokken din. Nei, ok? Det er greit. Men ja, det er ikke så... snakk til meg på den måten. Da er jeg så mye beskjed. Du har misforstått alt. Det må jo ha vært befriende etter så mange år å endelig få krangle med en helt annen restaurant her. Ja, akkurat den episoden der var fantastisk, det må jeg si. Det var utrolig tilfredsstillende. Ja, vet ikke om han andre syns det. Men nå skal vi straks få se hva slags triks Eivind Hellstrøm bruker når han skal få svoren sprø. Jeg tenkte nemlig at du skal vise oss hvordan man steker fiskepinner. Men først, her er dagens avisbud, Ove, med aftenutgaven av kveldens innslag. Mitt navn er Ove Hoff, og når jeg blir voksen har jeg lyst til å jobbe med noe med media. Derfor har jeg tatt media-valgfag på Rudvikses ungdomsskole. En dobbeltime hver uke skal jeg se nærmere på forskjellige yrker, slik at du som ungdom kanskje kommer ett svar nærmere på det store spørsmålet. Hva vil du bli? I dagens Hva vil du bli? Skal vi snakke med, eller jeg skal snakke med, presteyrke. Det er du som er sognepresten. Det er jeg, vet du. Lars-Erik her. Ove, hei. Hyggelig. Sikker på. Tusen takk. Lars-Erik Espeland, du er sogneprest i Tanum kirke. Kan du aller først gi en liten pekepinn på hva tjener man som prest? Nei, man tjener ikke veldig mye, altså. Ok. Nei. Men, ja. Tjener man ikke Gud? Eller var det ikke noe man tjener? Tjener Gud, ja. Ja, ja, det kan man, ja. Så det er svaret. Gud? Ja, det kan du godt si. Men det er ikke så veldig mye. Må man ha en spesiell utdannelse for å være prest, eller kan man jobbe seg opp i systemet? Langt studium. Langt studium? Hvor mange år må man studere? 7 år. 7 år? 7 år. Er ikke det litt lang tid for å lære seg én bok, liksom? Jo, det er det. Det er 7 år på én bok? Ja. Hvorfor har egentlig ikke prester lov til å ha sex? Du tror de ikke har lov til det? Det er feil, ja, altså. Hæ? Ja, men det er noen prester som ikke har lov til å ha sex. I den katolske kirke, så... Ok, i den katolske kirke. Er dette en katolsk kirke? Nei, den er luthersk kirke. Så du er ikke katolsk kirke? Nei, så jeg har lov til å ha sex. Du har lov til å ha sex? Oh, yes. Ok. Greit. Er det en rettighet du har benyttet deg av? Ja, ja da. Ja, ja. Jeg vil si på en måte, jeg har aldri vurdert å bli katolikk da. Ok. Nei. Ja, jeg synes det må være tøft altså. Ja, jeg vet ikke helt det, men det høres jo. Ja, du vet ikke helt, nei. Tro meg, du kommer til å skjønne det. Ok. Shit. Jeg kan ikke tro at du er prest, ass. Snakke om det. Shit. Noe av det viktigste i gudstjenesten er jo når vi har nattverd, når vi feirer nattverd. Og det tenkte jeg at jeg skulle vise deg. Jeg vil ta og dele ut den til folk som kommer til nattverd. Og så vil jeg si at dette er Jesu legeme. Dette? Dette, ja. Men var det ikke, er det ikke noe vin og sånn da? Jo, jo. Vin har vi her. Vin har vi her. Og så hadde jeg holdt frem denne her, så hadde jeg sagt, dette er Jesu blod. Og da hadde du dyppet den nedi der. Ok. Ja. Ikke tatt en slurk. Nei, du tar ingen slurk, vet du. Jeg holder den. Nei, jeg holder den. Og du dypper. Jeg holder den. For slurk, ja. Nei, du får ikke noe slurk. Nei, du får ikke noe slurk. Ok, oppi sånn. Sånn, ja. Og så tar du og spiser det. Skal jeg spise den? Når jeg spiser... Ja, når jeg... Promille! Det smaker jo ikke så veldig godt. Jeg tror ikke dette er noe jeg hadde servert hvis jeg hadde hatt besøk, men... Nei, det tror ikke jeg heller. Så... Da tror jeg jeg må stikke, egentlig. Ja, men det er greit, det. Ja, fint. Da ses vi. Ha det bra. Ja, jeg har ikke noe... Jeg får gi deg lillefingeren. Tusen takk for meg. Ha det. Ok, og tusen takk for maten. Ha det. Ha det.
Ok, da vet vi litt nærmere på presteyrket, og hvis du har lyst til å få mesteparten av din lønn I himmelen mot å jobbe på helligdager og gå med kjole på jobb, så kanskje prest et yrke for deg. Shit. Jeg har fått sånn der Jesu legeme I reguleringen. Da skal Eivind Hellstrøm lage litt mat her. Vær så god. Her har du fiskepinner. Det ikke noe tull, det 100% fiskepinner. Og her margarin, og da det bare å sette I gang. Hvordan det du gjør det? Det beste du kan gjøre med de fiskepinnene her, det gå tilbake I butikken og be om å få tilbake pengene. Og si at dette vil jeg ikke ha. Ja, det vært smart, for jeg har allerede spist 10 stykker. Det begynner å lukte godt allerede. Akkurat, du tar såpass med smør, ja. Såpass mange. Og så legger du opp det her. Hvor mange skal du ha, Petter? Nei, det nok med 2-3 til meg. 3 til deg, jeg har også 3. Ja, jeg skal ikke... Eivind tar 8, for han matelsker. Ja. Da må vi dessverre si takk for maten herifra for denne gangen. Men heldigvis det bare en uke igjen til neste uke. Få se hvordan gjør det. Steker man de på høykant også, eller bare på... Nei, Straks et gjensyn med Thomas Gjertsen helt perfekt. Direkte fra stua til Asbjørn Brekke på Abildsø I Oslo. Dette Asbjørn Brekkeshow. Og her han, Asbjørn Brekke. Hallo! Endelig helgen over, og det mandag! Jeg har vært litt opprørt de siste dagene, for I forrige uke så opplevde jeg noe litt guffent. Jeg bor rett ved en ungdomsskole, og etter skoletid på onsdag så jeg at det var noen ungdommer som drev og lusket ut ved porten der og styret. Og da jeg skulle ut og hente avisen litt senere på ettermiddagen, så oppdaget jeg at det var avføring I postkassa. Og jeg ikke typen som blir lett provosert, men akkurat det der, det synes jeg ikke går an, altså. Altså, her bor vi I verdens rikeste land, og så har vi ikke engang råd til å sette opp noen skikkelig toaletter langs skoleveiene til barna våre. Det så uverdig for en stakkars 14-åring å måtte gjøre fra seg postkassa. Til en vilt fremmed mann. Stakkars barn, så jeg ble så opprørt at jeg skrev et leseinnlegg, så får vi håpe at politikerne lytter. Men greit, man trenger ikke måtte gå på do for at det skal krible I magen, for nå begynner det! Greit. I kveld så blir det mestermøte her I stua, for jeg får blant annet besøk av TV-gourmet-restaurantsmesterkokk Eivind Strøm. Men, ja. Men aller først, ta godt imot en av våre fremste langrennsidrettsutløpere.